Gode landsmøte. Senterpartiet må gjennomføre et tillitsløft i offentlig sektor. Vi skal forme en tydelig politikk mot økt detalj- og regelstyring. Og dette arbeidet det trenger en flying start. De som gir rammene for detaljstyring og unødvendig kontroll, de sitter alltid på toppen. Altså korken på flaska sitter på toppen. Skal man få i seg innholdet, så må korken skrus av. Jeg har vært heldig å være en del av Robert Moods verden med oppdragsbasert ledelse. Og det er en god verden å leve i for de som er lengst ned på rangstigen. Vi må starte med en endring i kultur og ledelse, både organisatorisk og teknologisk. Men uansett, det som alltid må ligge i bånd er at vi må finne løsningen i møte mellom innbyggeren og den som utfører oppgavene. Med vekt på det siste. Tillit er avhengig av at det er samsvar mellom det folk sier og det de gjør. Rettighetslovgivningen er sterkt byråkratidrivende med økt fokus på rett og galt framfor gode eller dårlige tjenester. Fra topp, inkludert oss politikere, kan slike rettigheter virke bra. Det oppfattes som politisk handlekraft der og da, og følelsen av å bli sett, spesielt i media. I praksis vil det ofte føre til handlingslammelse, og at juss i ytterste konsekvens erstatter politisk eller faglig skjønn, og ansvaret flyttes fra forvaltning til domstolene. Ledere som søker etter løsninger der de har ryggen fri, er de største bremseklossene i en tillitsreform. Vi må sørge for at de som tør ikke blir vingeklippet hver gang de gjør en feil. Jeg var ordfører i Dovre frem til i høst. Vi innførte noe som het Dovre-modellen, en skolemodell mange har fattet interesse for. Initiativet kom fra rektoren og de ansatte ved skolen. De så at vi hadde for høye tall på spesialundervisning og at skoleresultatene kunne bli bedre. Lærerne satte seg ned sammen med utdanningsutvalget, utviklet en modell der alle første- og andre klasser fikk to faste lærere, pluss at det var satt inn ekstra ressurser i matte, engelsk og norsk. Vi økte rammetallene i skolen, som i stor grad ble finansiert ved at kostnaden til spesialundervisning gikk ned. Resultatene av Dovre-modellen har ikke latt vente på seg. Bedre skoleresultater, andel elever med spesialundervisning ble halvert bare på et år, og siden ligget på godt under 5%. Nøkkelen det var å flytte ressursene tettest mulig på elevene, samtidig fikk de ansatte en egen motivasjon når de så resultatene komme. Nå snakker alle om tidlig innsats, og min kommune er stolt av å kunne bidratt til det. Takk.